Carl I. Hagen, formann i Fremskrittspartiet. Gro Harlem Brundtland, formann i Det norske Arbeiderparti. Og ved hennes side, nestformannen Einar Førde. Arbeiderpartiet stiller med to representanter etter en avtale som partiene og NRK inngikk for mange år siden, i 1967 var det. Da er det slutt med dette replikkordskiftet, og så skal vi tilbake på talerlisten, men før vi kommer dit, så er det kommet en rekke telefoner, har jeg hørt, mens du var ute, og vil du svare på noen av disse telefonene for ordens skyld, Sørve? Jeg vil forsvare svært kort. Jeg har vært ute et minutt og fått vite at mange ringer hit og spør hvorfor Arbeiderpartiet har to representanter i dette programmet. Det bygger på en avtale som ble gjort med de politiske partiene for mange, mange år siden, og den avtalen gjelder fremleis. Det har ikke vært diskutert å gjøre endringer inn, og denne avtalen har vi praktisert i mange partilederordskifte tidligere. Helt siden 1967. Nei, vi kan ikke ta noen debatt om dette, Gro Harlem Brundtland. Det nytter ikke, altså. Det var bare en kort melding. Dette er altså ikke noe nytt av året.